Som en av legene sa til meg, vi er i ukjent terreng, og vi vet ikke hvordan dette går videre. Jeg fikk diagnosen benmarkskreft, myelomatose, i desember 2017. Og siden har jeg gått på cellegift i stadig mindre doser, fordi det har gått såpass bra som det har hittil. Bank i bordet. Men altså, jeg er jo klar over at kombinasjonen med kreft og korona, jeg gikk jo uten videre ut fra at to sånne sykdommer i kombinasjon neppe er det beste man kan få i julegave. Men jeg har fått tips da om en del artikler som har stått i, særlig i brittiske tidsskrifter. Så jeg har lest litt om det, og det ser ut til at kreft muligens svekker motstandskraften mot korona. Men det vet jeg ikke, og det vet ikke legene heller, fordi de er veldig usikre. Det er de åpne om. Så for ta en dag eller en uke av gangen. Det er det eneste rådet jeg gir meg selv. Og så er det jo åpenbart nok så kapable folk som steller med dem som må ha intensivbehandling i Norge. Når det gjelder covid-19, så er det fortsatt en ny sykdom. Når jeg nå snakker i dag, så er det fortsatt bare 5 måneder man har hatt sykdommen i verden, og 2,5 måneder hvor vi har hatt sykdommen i Norge. Så dette er et bevegelig mål, og det kan tenkes at vi vet mer om noen måneder, men sånn som det ser ut i dag, så er dette en sykdom som vi alle sammen er sårbare for. Vi er ikke immune. Og noen blir jo så dårlige at de kommer på respirator, og hos de så er immunforsvaret kommer til en situasjon som jeg har kalt immunkaos. Andre sier cytokinstorm. Og så blir man drept av sitt eget immunforsvar. Hvis man skal tenke på dette i sammenheng med kreft, så har man gjennomgått kreftbehandlingen og er ferdig, så litt friskmeldt, så tror jeg man skal bare tenke at man er like utsatt som alle andre og forholde seg til alle råd man får, men altså, man skal ikke gå og bekymre seg så veldig. Hvis man er i en situasjon hvor man fortsatt får behandling, så vil den behandlingen typisk rette seg mot celler som deler seg. Det inkluderer celler i det tilpasset immunforsvaret. Så hvis man får covid-19 samtidig som man får cellegift, så er det klart at det er ikke noen god match. Men når man tenker på at det som dreper folk i forbindelse med covid-19 er et overaktivt immunsystem, så er det ikke opplagt at det å gå på en immunundertrykkende behandling er veldig dårlig i forhold til akkurat dette viruset og de alvorlige forløpene som er dødelige. Slik at selv om det selvfølgelig er en risiko å ha kreft og komme på sykehus stadig vekk, så tror jeg man må ha tiltro til at akkurat i forhold til covid-19 så er det kanskje ikke så stor risiko allikevel å være under kreftbehandling. Vi håndterer jo pasienter som generelt er utsatt for infeksjoner. Det gjør at vi har måter å omgås pasienter og omgås hverandre på som ikke skiller seg veldig fra hvordan vi gjør det nå. Så det med håndvask og spriting av hender og sånt, det er en del av våre rutiner til enhver tid. Og de spør om det er økt risiko for smitte, og når de spør om det, så er det sannsynligvis ikke om de har større risiko for å bli smittet enn andre, for vi har sannsynligvis like stor risiko for smitte, enten vi har en blod-benmarkssykdom eller er friske. Så det de vel egentlig er bekymret for, er om de får et alvorligere forløp hvis de blir syke. Det tror vi kanskje ikke de behøver å være spesielt engstelige for. De som blir alvorlig syke, i hvert fall de som ikke er svært gamle og medtatte, blir alvorlig syke fordi at den immunresponsen de lager mot infeksjonen er det som til syvende og sist bringer dem i en alvorlig og kritisk situasjon. Og i hvert fall teoretisk kan en tenke at våre pasienter har mindre evne til en slik kraftfull og potensielt farlig immunrespons enn det andre måtte ha. Jeg har ikke vært noe urolig på grunn av koronaen, også fordi det er ganske mange som overlever. Og det er jo noe som heter at ukrutt forgår ikke så lett, og i den kategorien
regner jeg meg selv i all beskjedenhet, så jeg tenkte at det kan vel hende jeg blir med en stund likevel. Så jeg synes i grunnen ikke det er noe, jeg har noe årsak til å være urolig eller søvnløs, for det er jeg ikke heller.